Men hver påskeaften så tar de med seg en godterisekk, og så flyr de over her på... Før så fløy de på Soprimen til Bloksberg. Bloksberg, som vi vet, er jo en sted i Tyskland. Der samles alle sammen fra hele Europa for å legge nye planer og for å lage trønskap for oss andre i løpet av det året som kommer. Derfor er det fryktelig viktig at vi på vei, da den er på vei til Bloksberg, at vi får skjøte også. Og det skal vi vente på nå. Det er jo kvart over seks, og sola står sånn passe i vest, så nå er hun ikke langt unna, tror jeg. Nei, det er ikke noe av det kommer fra noen, altså. Herre, mistet jo på.